Kurt koker hodet av Erlend Lo og lest av den samme. CD 1. Her er Kurt. Kurt har kjørt trøkk på Gunnarskai i mange år. Nesten siden han var liten. Hver morgen har han våknet og vært glad fordi han snart skal ut og kjøre trøkk. Og hver kveld har han lagt seg og gledet seg til å kjøre trøkk dagen etter. Og det har bestandig vært nok å gjøre. Båter i massevis har det vært, og bestandig rikelig med kasser og konteinere som skulle lastes og losses. Men nå er situasjonen annerledes. Det er ikke lenger like morsomt å være på kaia. Verken for Gunnar eller Kurt, eller for de andre som jobber der. Det kommer nemlig ingen båter lenger. De kjører rett forbi, til en annen kai. For det har kommet en splitter ny kai rett ved siden av Gunnars. Før var det ingenting ved siden av Gunnars kai, bare en gammel strand full av store, svarte steiner. Men en dag kom det en type inn i sjefsbrakka til Gunnar og spurte om å få kjøpe kaia. «Mener du hele kaia?» spurte Gunnar med den lyse stemmen sin. «Selvfølgelig mener jeg hele kaia», sa typen. «Ja, men mener du trøkkene og krana og sjefsbrakka mi og alle kassene og alt?» spurte Gunnar. «Jeg mener alt», sa typen. «Men hva med de som jobber her?» spurte Gunnar. «De må finne seg noe annet å gjøre», sa typen. «Jeg vil bare ha kaia, og så vil jeg bruke mine egne folk. Jeg har topptrente trøkkførere fra utlandet som bare venter på å sette i gang.» «Glem det», sa Gunnar. «Dette er min kai, og her har jeg alltid vært, og her vil jeg alltid være.» «Snakker du til meg?» spurte plutselig typen med skarp stemme. «Ja visst», sa Gunnar. «Nå, så du vil ikke selge», sa typen, som Gunnar begynte å mislike mer for hvert sekund som gikk. Gunnar begynte å skjønne at det ikke var noen snill type han hadde foran seg. Han lignet mer på en ugrei og ekkel type. «Kaia er ikke til salgs», sa Gunnar, «og i hvert fall ikke til deg.» «Hva sa du?» spurte typen. «Jeg sa ingenting spesielt», sa Gunnar. «Tøffer du deg?» spurte typen. «Nei», sa Gunnar. «Du tror visst at du er tøff i trynet, du», sa den ugreie typen. «Tøffere enn deg i hvert fall», sa Gunnar. «Snakker du til meg?» sa den ekle typen igjen. «Hva mener du?» spurte Gunnar. «Snakker du til meg?»